boplikt i hovedstaden, slik vi kjent med at det i hyttekommuner, ved sjøen og på fjellet, kan bli en realitet. Byrådet, bestående av Arbeiderpartiet, SV og MDG, er i alle fall enige med å kartlegge omfanget av såkalte byhytter, altså leiligheter eller boenheter, som er kjøpt av folk som ikke bor i hovedstaden til vanlig, men som eier den. Boligmarkedet i hovedstaden er landets mest pressede, og derfor ønsker byrådet å gjøre noe med det, og dette er sett på som en løsning. Det var Aftenposten som omtalte saken først. Ola Wolf Elvold, gruppeleder for bystyregruppa til SV i Oslo. Du har jobbet lenge for dette forslaget. Hvorfor er dette en løsning? Det er fordi vi må gjøre flere ting på en gang, og når vi er i en situasjon der så mange er utestengt fra å eie, leie en god bolig i byen vår, så må vi gjøre flere ting på en gang. Bygge mer, regulere mer, få ned saksbehandlingstid, kommer Høyre til å si. Det er vi enige i, men vi må også omfordele mer, og vi må jo ha lys i husene i den boligmassen som vi har, så vi har ikke råd som by til å ha en hel haug med boliger stående tom. Så derfor vil vi utrede det her nå, prøve å bli klok på omfanget av det. Men boplikt kan da være en løsning, for det er jo, ja, fordi hus skal være et sted å bo, ikke et sted å ha en byhytte eller bare sylte ned penger. Men for at vi skal bli litt klokere, altså boplikt er vanlig, handler om at man frykter for spøkelsesbyer utenfor sesong. Her er det jo litt annerledes. Altså, hva slags krav skal det være til å bo? Ja, altså det er en upersonlig boplikt som har hjemmel i dagens lov. Det vil si at du må gjerne leie den ut. Det skal være folk i det huset. Det skal være flertallet av årets netter. Sånn at det er jo ikke en veldig inngripende virkemiddel. Det her tror jeg kommer til å gå helt fint. Vi vil finne ut av, er det her et vesentlig omfang? Det har vært en del mediesaker om det. Og da er det her ikke hele svaret, sant? Men det kan være en del av svaret på at det er lys i husene. Mm. Ja, lys i husene, Erik Lahr Solberg, gruppeleder og byrådslederkandidat for Oslo Høyre. Helt unødvendig, har du kalt den utredningen. Hvorfor det? Jo, det kaller jeg den, fordi alt tyder på at dette med å ha hytte i byen er et bitte lite problem. Det er ingen tall og ingen fakta som underbygger at dette er et stort problem. Tvert imot så er det flere forhold som tyder på at det ikke er det, og i hvert fall ikke at det er økende. Altså en gjennomsnittsbolig i Oslo koster ca. 6 millioner kroner i dag. Rentenivået øker, som vi alle vet, og både Solberg-regjeringen og dagens regjering har økt skatten på det å ha bolig nummer to. Sånn at det er veldig dyrt å ha en bolig i Oslo. Det er det bare utredet, så får du svar. Ja, og det er ytterst få som har råd til å bo i Oslo, og ha en bolig i Oslo, i tillegg til å bo i et annet hus. Så da burde vi heller bruke tiden, utredningskapasitet og krefter på, helt riktig, å få ned saksbehandlingstiden. Men det er ikke greit å få det svaret før man bestemmer seg for å spørre? Hvis du faktisk skal innføre boplikt i Oslo, så må du da bygge opp et ganske omfattende kontrollapparat. Det er 350 000 boliger i Oslo. Og hvis du skal gjøre det som SV, Arbeiderpartiet og MDG har lyst til, så må du sjekke om det er folk som bor i de husene. Du må bygge opp en kommunal etat med mange hundre ansatte. Du må bygge opp en kommunal etat med mange hundre ansatte som må sjekke, er det folk her mer enn halvparten året eller ikke. Vi kan bruke pengene på bedre ting enn dette. Hovedproblemet i Oslo er at det bygges alt for få boliger, og etter 8 år med rødgrønt byråd, så er det på et veldig lavt nivå. Vi kommer helt sikkert inn på det, men Elvevold, hvordan skal det være i praksis? Det er ikke sånn det funker, heller ikke i de høyre kommunene der man har det her i dag. Det er et skjema du fyller inn når du overtar boligen. Jeg tror ikke vi skal gjøre husransakelser her, men jeg tror vi skal ha et lovverk som vi forutsetter at de fleste kommer til å følge. Men igjen, det er underlig å være så livredd for en utredning. Men Høyre er liksom opptatt av ett eneste svar. Det er bare å bygge mer. Det har vi gjort ganske lenge. Vi jobber med det. Men vi må gjøre flere ting. De sekundærboligene, de byhyttene som jeg vet ikke hvor mange det er, men jeg har lyst til å finne ut av det. Jeg er interessert i å gjøre alt vi kan for de mange som er utestengt fra å eie bolig i Oslo. Høyre har ett svar. Vi har flere. Solberg. Hvis du har en vanlig inntekt i Oslo i dag, så kan du kjøpe 1 av 100 boliger som er til salgs.
Da de rødgrønne overtok i Oslo, så kunne du i hvert fall kjøpe en av fem. Det burde vært enda flere, men det har gått i helt feil retning. Og det er et svar på det, og det er å få flere boliger tilgjengelig. Det er, altså, om det er noen få hundre boliger som folk har som hytte i byen, så er ikke det noe stort problem. En hovedstad skal være litt raus, den skal være åpen for alle, og skal vi få til det, så må vi bygge flere boliger, og ikke holde, det er stoppet nesten helt opp i Oslo. Det tar seks år, la meg få til å fullføre. Ikke snakke munn på hverandre, da blir dere straffet med at jeg skal ta inn en tredje person, som står til venstre også for SV, nemlig Rødt. Og Sofia Rana, du er boligpolitisk talsperson i Oslo Rødt. Du mener faktisk at byrådet slett ikke gjør nok, men handler det bare om byhyttene? Nei, det handler ikke bare om byhyttene. Det gjør det ikke. Vi synes jo, altså jeg må bare begynner med å si at vi er ikke veldig fornøyde med det rødgrønne byrådets innsats, men og jeg skulle ønske det ble gjort mye mer. Det har jo vært snakk om å innføre blant annet tredje boligsektor og masse annet, både under valgkampen i 2015 og 2019, men jeg har ingen tiltro til at et borgerlig byråd kommer til å gjøre det enklere for flere å komme inn på boligmarkedet. Men la oss gripe fatt i det konkrete her da, med såkalte byhytter. Er det et godt forslag? Ja, det synes vi. Altså, vi har en boligkrise i Oslo, både for eie- og leieboliger. At prisene stiger gjør det stadig mer attraktivt som spekulasjons- og investeringsobjekt. Og det er et problem at folk kjøper leiligheter som i stor grad står tomme i et av Norges største pressområder. Så, men vet du noe om omfanget som byrådet heller ikke vet? Nei, det er nettopp derfor vi vil finne det ut, i likhet med det Ola sa fra SV sa. Og hvis noen har råd til å ha leilighet som hytte i Oslo, så har de også råd til å ta inn på hotell når de skal på ferie til Oslo. Så vårt forslag er en upersonlig boplikt, som betyr at noen må bo i boligene, men det er ikke et krav om at det må være eieren som bor der. Så vi tvinger ikke folk til å selge, men det er ingen tvil om at vi ønsker at det skal bli mindre gunstig å eie flere boliger enn den du bor i selv. Hvor mye mindre gunstig skal det være å eie bolig i hovedstaden? Hvis du ikke bor der fast, så er den jo, som Solberg også påpekte, beskattet langt mer enn den var før. Ja, det er den, men vi kan gjøre enda mer. Det er for helt viktig at det har vært en positiv utvikling på andelen sekundærboliger. Det er fortsatt en hel del av dem. Vi har lyst til, som byråd blant annet, å kunne ha en høyere eiendomsskatt på sekundærboliger. Og det her illustrerer jo at, ikke sant, vi kan gjøre en hel del som kommune. Vi har jobbet med det. Ting er underveis. Oslo Bolig, et nytt selskap som senker terskelen for vanlige folk til å komme inn. Dette er underveis, men begge disse her vet jo at vi trenger en stat som bistår. Vi får ikke gjort det her helt alene. Men jeg er helt enig i den utålmodigheten som Rødt har. Vi er enige i målet, men jeg tror ikke Høyre er det. Men alle partier er vel enige om at boligprisene i Oslo er såpass høye at det stenger mange ute. Du er jo i valg og vil overta makten i Oslo, Lars Solberg. Hvordan vil du løse dette? Nei, vi må bygge mer for å hjelpe flere. Men hvor skal du bygge? Det er jo ganske tett som det er. Det er ganske mange store områder vi kan bygge i Oslo på, og det finnes et helt område sørøst i Oslo som kan utvikles, og det er mye som kan bygges andre steder. Men det som er et hovedproblem i Oslo er jo at det tar så fantastisk lang tid å få godkjent en byggesøknad. Det tar altså 6 år fra du starter å planlegge til du har fått godkjent en reguleringsplan for boliger i Oslo. Det har økt med 2 år de siste 2 årene, og jeg sliter fortsatt med å forstå helt hva det betyr for de som søkte for 2 år siden. Altså, det har gått i helt feil retning. Så når Elvevold sier at det gjør masse, nei, det gjør ikke det. Saksbehandlingstiden går opp, det bygges mindre, og det reguleres mindre. Det er helt utrolig hvor sakte det går med boligreguleringen i Oslo, og vi er nødt til å gjøre det, og det dere gjør nå er å flytte fokus og fokusere på ting som ikke betyr noe, i stedet for det som virkelig betyr noe. Saksbehandlingstida er for lang, det er vi enige i. Dette jobbes med i etaten, vi har bevilget mer penger, men jeg hører ikke konkret hvilke magiske løsninger er det Høyre har for å gjøre noe med det. Men det vi vet om Høyre er at de stemmer jo mot og nedskalere en hel del av de reguleringene som vi gjør. Rødt vet ved der jeg bor, så går Høyre i bresjen for å bygge færre boliger. Så det er
det er litt lettvint det her. Det er ett enkelt svar, bygge. Men Høyre stemmer også mot en hel del ting som vi faktisk gjennomfører. Sofie Randa i Stavanger, men altså politiker i Oslo. Hvis det skulle være seg da, hvis det skulle vise seg å ikke være så veldig mange såkalt byhytter, er det likevel greit å innføre boplikt? Vi må jo først finne ut av hvor omfattende problemet er. Jeg tror nok Eirik Lahr Solberg underdriver det litt. Det blir litt sånn der gjetting fra han også. Men altså, i bystyret så har vi levert flere forslag, og ikke bare om boplikt. Vi har levert en rekke forslag. Vi har foreslått at kommunen selv må bygge flere boliger. Vi har stilt forslag om endrede skatteordninger, slik at sekundærboliger blir mindre attraktive, og at kommunene må få flere muligheter til å hindre spekulasjon, blant annet gjennom regulert til borettslag og ikke kommersielle boliger. Vi har også flere forslag som skal styrke leieboersituasjonen. Det er jo en gruppe som blir glemt midt oppi dette her, for man snakker kun om det vanlige markedet hele tiden. Men dette markedet da, som fortsatt er det som råder, altså tall viser jo at nybyggingen den går kraftig ned. Det selges færre nybygde leiligheter og hus. Årsaken er jo da en økende rente. Så det er kanskje ikke så mange veier ut av dette, Solberg? Veien ut her da, er jo faktisk at vi klarer å regulere flere boliger til de som bor i Oslo. Men jeg reagerer ganske kraftig på Elvevolds undervurdering av hvilket kontrollapparat han må bygge opp for å få dette her til. Nei. Fordi det er faktisk sånn at hvis du ikke skal bare overlate dette til at folk sender et skjema og du stoler på at alt er i orden, med store muligheter for omgåelse, så må du bygge opp kanskje en egen etat i Oslo kommune med noen 100 ansatte som skal drive og kontrollere dette. Jeg mener det er bedre å bruke de pengene og styrke skolen og styrke eldreomsorgen og sørge for at det blir raskere saksbehandlingstid, som har økt kraftig under deres tid i byrådet. Du må snakke med de ordførerne i høyre styrte kommuner som gjennomfører det her, som har det her. De har ikke en milits som går rundt og sjekker disse husene. Det er et skjema som du fyller ut. Det der er en konstruksjon. Det er ikke det. Det er ingen andre steder i verden som har boplikt. Ikke det vi tar til ordet for. Og i dette kretsmesterskapet i Snakk i munnen på hverandre, takker vi av Olav Wolff Elvevold, gruppeleder i Oslo, SV, Eirik Lahr Solberg, gruppeleder i Høyre, og Sofie Randa, boligpolitisk talsperson fra Rødt.